Ja. Ja, Lilly, hvordan føles det etter din 4 timer lange foredrag? Du kan få lov til å sette deg før du svarer på det. Ja, for jeg tenker at det har vært heftig. Ja, det blir jo veldig konsentrert, for jeg prøver å presse inn mest mulig program da på den korte tida. Så, men jeg fikk veldig hyggelig tilbakemelding, og så tror det gikk greit. Ja, og du tror også at det vil være folk som er interessert i å komme på din kurs? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk det flere som har meldt seg på allerede. Suverent, og ja. Vi kommer til å sette inn veldig mye på det i morgen, sånn at vi konsentrerer oss på det, skal du se. Så, men kan du fortelle meg litt, hvorfor i all verden er du i Alta? For det var, du trodde jo liksom ikke at det var dit du skulle. Nei, jeg ble bondefanget. Av hvem da? Av energi? Av Anita. Var ikke det energien da? Nei, det var Anita. Jeg følger ikke med i timen, jeg trodde jeg skulle til Bodø. Jeg visste ikke. Ja, det er sikkert til Bodø. Men da blir det overstyrt av, vet du, av universet, så jeg skulle nok være her. Det var nok det jeg mente, at det var en eller annen mening med at du hørte så feil. Det var det. For jeg er helt sikker på at jeg ikke sa Bodø, altså. Ja, det var bare på mitt hode det skjedde en mix der. Ja, og det angrer ikke du på? Nei, veldig koselig. Det er en liten koselig messe som har en, jeg tror jeg har solgt alt da riktig med at det er en litt spesiell energi her, stemmer ja, ikke det? Ja, det stemmer. Ja, nå har du følt på den stunden. Ja, den er litt sånn hodepine energi. Ja, ja. Den er sterk i hodet, den går veldig rett på. Ja, det er klart. Ja. Så når du får hodepine, så er det egentlig et veldig godt tegn. Det er det. Ja, det er ikke for alle det, altså. Nei. Og Paracet hjelper ikke. Nei. Da skal jeg ta et sånt lite oversiktsbilde her av din litt spesielle oransje-røde stein, som faktisk kleder deg veldig godt. Ja, du ser at det intuitivt så hopper jeg dette i god formen. Absolutt. Som passer veldig bra til det. Ja. Det eneste problematikken kan være at du går litt i ett med... Ja. Så for en gang skyld er du litt mer usynlig. Nei, her er det jo faktisk vakkert, men... Lilly, du får så mye oppmerksomhet, sånn at jeg synes faktisk at din trofaste reisefølge, Åses søster, har også nå lyst å ta noen ord med. Får jeg lov? Det får du lov til, ja. Ja, så... ja. Du blir ikke fornærmet. Nei. Ja, veldig bra. Tusen takk, Lilly. Lykke til videre her. Og så ønsker vi deg all mulig lykke på alle dine prosjekter fremover. Tusen takk. Takk skal du ha. Takk. Så, Åse søster, som alltid er så blid og smilende. Hvordan er det å ha hun Lilly som store søster? Kjempebra. Ja. Nytter du å holde på hemmeligheter? Ja. Jeg gjør det, Men det er de som røber henne hemmeligheter. Akkurat, ja. Det, nei, det kan jo være en kamp da, selvsagt. Ja. Når hun svever helt ut, jeg må dra henne ned igjen og sånn da. Så det er derfor du er med egentlig, for å liksom holde henne litt? Ja, må balansere henne og få henne på plass og litt sånn. Hvordan var hun som liten egentlig? Hvordan var det å vokse opp med en som... Men kanskje ikke hun visste at... Hun var ikke der i det hele tatt. Hun nei. Akkurat som alle andre barn, helt vill og sprø. Ja. Ja. Nå har vi bare tatt det litt til et annet nivå, den ville sprøheten. Ja, litt annet nivå. Ja. Og så var jeg litt yngre da. Jeg er yngre. Selvfølgelig at du er yngre. Sånn at det var jo store søstre mi da, så jeg brukte å få penger for å ta hennes oppvask da. Ja. Men det var greit. Var ikke det greit? Jo, det var veldig greit, og vi har aldri slåss. Og vi har aldri vært uvenner, og vi er verdens beste venner, og vi ligger i dobbeltsenga i lag fortsatt. Det gjør vi faktisk her også. Det er det ikke alle søster som kan si. Nei. Så dere har det med andre ord veldig flott, og du har det også godt her i Alta. Veldig, det er helt suverent å være i Alta. Så du har ingenting imot oss å følge hun på videre Alta-ferd? Nei, det... Høres veldig betryggende ut. Da regner jeg med at jeg og du gjør en avtale om at hun en gang til kommer feil til Alta. For det var jo egentlig jeg og du som avtalte det. Ja, det var jo det da. Ja. Sånn i det skjulte. Sånn i det skjulte. Så da har vi røpet noe, ikke visst det.
Så bra, Åse. Hjertelig tusen takk for din oppriktighet, og må du ha velsignet dager videre her, og lykke til. Tusen takk for at jeg fikk lov å komme hit. Det var kjempefint av din. En stor utsøkt glede å bli kjent med deg, Åse. Takk skal du ha.